Nå er jo dette siste arbeidsdag for meg før jeg skal ut i permisjon, knytta til fødsel. Og det er helt sikkert på at det blir fantastisk å bli pappa. Men det er jo min måte å skaffe nye medlemmer på til partiet. Det er kanskje litt langsiktig strategi, og kan være litt krevende for alle å følge opp. Så derfor så utfordrer jeg deg til å bli medlem. Og for oss så er det jo enormt viktig å ha en god familiepolitikk. Sikre en trygg oppvekst. Og forvalte ressursene på en best mulig måte òg til kommende generasjoner. Så hvis du deler en del av de verdiene som er opptatt av i KrF, så syns jeg det er viktig at du òg blir medlem.